jobben sin. Opp med noen og si ja til alle som ønsker det. Ja, jeg hørte ikke. Ja. Nå vet du, da er jeg på riktig sted. Der har jeg. De er for øvrig søsken. Så da skjønner du det at dette kan ikke bli komplisert. Er det enig i det at hvilke tanker, innstilling og holdninger du har der oppe, bestemmer veldig mye i hvor stor grad du lykkes. Oppe er det som er da. Det kommer bare til å stille egne spørsmål. Ja. Derfor kommer vi til å bruke mye tid på det. Hvordan er følelsen når du har gjort jobben din? Sitter du da i bilen på veien, og så er det sånn, du går gjennom hva som er det. Ja, og så gjorde jeg det jeg forventet, og så leverte jeg den rapporten der, og så ringte jeg den kunden der, og leverte det som forventet, og så er det sånn, bare sånn, deilig, så sitter du, yes! Det er rått! Sitter du sånn da? Da er det slutt. Er det noen som trener? Vi har på helsestudio og sånn her, og sånn. Det er ikke sant. Der har jeg sett at det er noen sånne vekter som du kan løfte på. Ja, da, hvor lite forskjell det er fra de under og til de aller beste. Det er ikke noe snakk om at det er hav annerledes. Det er ikke det. Det er en del sånne den ekstra refleksjonen. Hva er definisjonen på enestående standard? Jo, det er når du bestemmer deg for å treffe ditt aller beste over hele linja. Hver dag, hele uka, hele året. Når du gjør det samme om igjen og om igjen og om igjen og om igjen, på samme måte, om igjen og om igjen og om igjen, og forventer et annet resultat. Da er det sinnssykt! Det er jo det at det følelser, at det påvirker kroppen vår, det er ikke noe nytt. Altså, det er jo sånn, jeg tipper det er sånn at du ser hvem som har vært på et hardt og fuktig lag på mandag. Gjør det. Jeg liksom ikke, kommer ikke inn der. Det er jo gjerne, du ser i kroppen, liksom, det er følelsen som påvirker av kroppen. Men kroppen påvirker også følelsene. Prøv å stå ordentlig oppreist og klapp og være i dårlig humør. Det er vanskelig. Det er veldig vanskelig, altså. Og ikke minst det funker. Det er noe som du har inne i lotto. Skal du se det at det er ikke lenge før du føler deg som en lottomillionær, eller? Dette å utvide komfortsonen er jo så ekstremt viktig for meg. Jeg kommer til å få en ny kjønnssykdom. Vi har masse krisemaksimering. Ja. Men vi blir jo nyttet ut for det. Ja. Her skal det ringes. Og det uten unntak så er det sånn at det var ikke så gøy. Yes! 3 ganger. Yes! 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 Der! Og det skal være sånn at folk lurer på hva er det som skjer her? Og det skal være fint med alt vi har. Er dere klare? Ja! Hørte ikke? Ja! Alt dere har! Altså, jeg ser her på damer her, dere som har fått en gang til. Karin, dere som har fått en fotballkart der. En gang til! Ok? Ja. 1, 2, 3. Yes!